Du har studert i Paris. Hvordan var din første skoledag? Det var fryktelig ensom egentlig, fordi at jeg hadde ikke det som dere har her med faddere og folk som hjalp til å skape stemningen, så den var I grunnen litt fullt av frykt om hvordan jeg skulle klare dette og finne meg til rette I noe som var veldig fremmed. Men det var spenning. Hvorfor ville du studere I Frankrike? Det var først noe jeg hadde planlagt skulle være I ett år for å være en opplevelse utenfor Norge, og så ble det så spennende at det var til fire. Så det tok seg litt utviklingen etter hvert. Det tok den retningen etter hvert som jeg begynte. Hadde de fadderuka sånn I Frankrike? Jeg helt sikker på at de har det nå, men på den tiden, tidlig på 80-tallet, så var det ingenting av det. Det var kurs, innføring og slike ting, men det var veldig mye at dette må du klare selv. Men nå de fleste lærestedene I Europa blitt moderne og tar disse tradisjonene på alvor, slik at studiestart også en litt sånn festlig inngang til studietiden. Men hadde dere noen fester sånn da, selv om det ikke var sånn fadderuka som det her? Jeg må bare innrømme at tilknytning til universitetet var det ikke mye, men vi hadde selvfølgelig på utsiden. Blant studenter og andre, men det var ikke så sosialt som jeg ser det på dette lærestedet. Føler du at du har gått glipp av nå? Ja, jeg gjør det. Så det må jeg bare ta med meg videre I livet. Du, vi skal ha en sånn fadderfest på torsdag. Du kan jo få lov til å bli med på den. Jeg tenker på det, ja. Det grensen da, så det veldig nærme Stortinget. Ja, ja. Ok, jeg skal se om jeg kan komme innom. Har du noen siste tips til studentene? Nei, det jo det viktige med den festen som inngangen men så det å komme I gang da. Jeg tror at det høres litt sånn alvorstynget ut, men rektor veldig rett til det at jeg har kommet I gang med noen gode vaner og finne kombinasjon mellom å gå på forelesninger og egenarbeid. Det viktig altså. Jo fortere det skjer, jo bedre. Og så det jo selvfølgelig et fokus på at du skal lykkes på eksamen et stykke frem, men pass på at man ikke gleder seg over studien I ettertid, men også mens det skjer. For det en flott tid.